elsker å ha neglelakk på hendene, men bare etter 2-3 dager så ser det sånn her ut. Det må jo finnes en løsning for å få neglelakken til å vare lenger på en billig måte. Jeg har hørt at skjellakk er like lett å påføre som vanlig neglelakk, men at det varer i 2 uker. Alt man trenger er bare utstyr og bruksanvisning, så dette skal jeg prøve meg på. Det første bruksanvisningen på bodygreen.no forteller skal jeg bruke neglebåndskyver for å skyve neglebåndet bakover og rengjøre neglen for hudrester. Deretter pusser jeg skånsomt det blanke fettlaget på neglen med en fil, slik at den blir matt. Så finner jeg fram en cleaner og sprayer for å få vekk støv og smuss. Nå påfører jeg et tynt strøk med base coat uten å berøre huden. Deretter herder jeg i 30 sekunder. Så tar jeg første strøk med farge på, et tynt lag, og herder i 30 sekunder. Jeg tar 2 strøk med farge på for å få best mulig dekkeevne. Så påfører jeg top coat på alle neglene og herder i 30 sekunder. Til slutt, for å få av det klissete fettlaget på neglen, bruker jeg gelato cleaner og vasker av. Ferdig!